Hvis ikke dette her er far for liv og helse, så skjønner jeg ingenting. Jeg skulle likt å sette Edvard opp her. Du måtte jo heise deg opp med kran. Alle! Hei, velkommen tilbake til en ny video. Mitt navn er Edvard Espen Hjemdal. Jeg står her med Mathias Riise Jostan. Og i dag skal vi spille... Det er en battle, egentlig. Det er jo det. Ja. Det er ikke practice run, det er episk battle på avstand. Så følg med. Kjør. Hull 1 er dit. Det er ca. 100. Oi, den hadde jeg ikke grep på. Å, herre. Sånn er grep. Vi holder på til neste år. Nei, ok, det er putt. Grip lock, som Helge ville sagt. Pappa vet ikke hvordan det er å kaste breit. Tror du må rett på kurv. Det er putt. Å, heisan. Den er tight, da. Ah, ja, det er putt, da. Ja, ja. Putt F. Tror du det? Hva mener du? Tror du det? Tror du ikke har putt, eller tror du det har parkt? Nei, altså, det er jo ikke noe å si hvor jeg ligger, for jeg putter noe, men... Se nå. Og så blunkret den er så støy, jeg. Klarer du ikke ta deg seriøst? Nei, lay up. Ja, da. Her skal bli vanskelig, altså. Du er så støgg som steller jeg rett bak kamera. Nei, bak kurva. Nei, det her må ryste kurva. Så replikker han det etterpå. Han skyldte på kurva, ass. Nei, ja. Jeg holder på å si moving on to the next. Men jeg har en tester. Du har en tester? Ja, faktisk det. Ja. Nei! Det er viktig, det setter liksom litt sånn tonen på videoen. Så... Hadde jeg bommet den, så hadde fort vekk blitt pluss 18, ikke noe annet. Du har mange hull igjen, du. Ok, vi spiller jo, altså taperen da, den får signatur på en disk som den andre velger. Og en middag da. Ja. Vi skal jo tåle sammen neste år, skal vi ikke det? Vi skal jo det. Så da blir det middag på tål. Så det blir jo kanskje Sørlandstål og... Ukeskolf. Og det blir kun på sukkervann. Kun på sukkervann. Er den lang, eller? Var lang? Var lang? Ja, altså... Du kommer ikke så langt. Jeg så ikke hvor den landet dårlig. Åh, den er cash. Nei, hvis jeg går i, da henger jeg meg selv. Åh, den er litt kort. Litt kort. Hæ? Den er litt kort, tror jeg. Det er en putt, liksom. Den er ikke kort, den. Er det ikke? Nei. Åh, nå kan jeg tørre kokke ut på videoen. Ja. Ja, det er det du gjør. Det er bare sånn du er. Nei, men sånn, der er du. Den tror jeg, der trodde jeg oppriktig noe av kort. Å, det er så bra, det. Ja, den var kort. Å, fryktig. Beklager. Jeg er fornøyd med kastet. Ja, så går du på Kiwi. Jeg er på Kiwi, ja. Ja, så går du der. Det går bra. Gjør du det? Ja. Fryktig. Vi skal jo tåre. Vi skal jo tåre. Kjøpe bobil. Nei, tuk-tuk. Nei, det er tuk-tuk. Og telt. Ja, det blir bra. Jeg kaster jo ikke bra, da, Justan. Få på at dette er par 4. Ja, det er typisk vinterkjøyne. Den er ikke stabil. Nei. 3 og inn. Værst av dette. Åh. Krise. Kom, kom. Hva er stillingen? Er det ikke likt? Ja, 1 under. Begge er 1 under. Ja. Hva er stillingen? Uten de greiene. Rull! Svette. Come on!
Tenk hvis den første hadde catchet, Edvard. Hæ? Den første. Hvis den første hadde catchet? Ja. Den på hull 1? Den som burde catchet. Den burde catchet, det er størt. Da måtte det vært mye vind, ass. Nei! De er ille, de der. Ja, de er det. Ja. Det er, altså, er det for par også? Det er for burde, så hadde det vært ille da, egentlig. Ja, ille, ja. Du hadde jo drept på det. Nei, men Mathias Jostal, hva er det du holder på med egentlig? Det er trøbbel. Jeg skal sleipe med drit her i fjor også. Det hullet her? Ja. Men det er jo veldig forhåndhull egentlig. Du har forhånd, Jostal. Ja, ja. Hva er forhånd du? Nei, da skulle jeg. Flex. Nei, men... Flex over kanten. De bogeys på Berrin der er faktisk så gode. Tilbud på nettsida. Kjøp 3 for 1,99, 1 for 99. Sjekk ut bogeys.no. Skal du ha deg midt mellom ørene, Edvard? Åh, den skal jeg si etterpå, faktisk. Skal du ha deg midt mellom ørene? Skal jeg kaldkveld deg? Skal jeg legge deg i takstyrning? Det er det eneste jeg kan av Jostal, faktisk. Og jeg ligger midt inne i... Smørøyet. Midt i mavebeltet. Midt i Grimstad, så det er veldig jævlig her. Det er ikke en drit om Grimstad, det er krise, altså. Hva som skjer her, da? Hvordan går det? Ja, men det, den verset han setter nå, vet du. Han har jo krasjet de der i sted. Hvor lang er han? Er det kødd, eller? Er det kødd, eller? Two strokes away! Så dine catcher på venstre. Synes det? Ja, arva de. Stjelt de, tror jeg. Stjelt de, Ole? Ja, tror jeg. Er det meg nå? Mhm. Ja, jeg har oddetall. Ja. Du kan oddetall? Nei. Hva kallet du? Råte. Lotus. Den er lang. Nei, den er bra. Er det? Nei. Nei. Kanskje litt lang. Men siste jeg sa det, så var den ganske bra. Vi satt på det. Så jeg kan se foran, da. Skal du også se foran? Først foran, da. Hva som skjer? Og så gjennom alt, ja. Den er jo inne på noe. Se om det er alltid legger over maten rett på bakken. Kom faen. Nei, men Mathias Jostal. Jeg orker faktisk ikke at han er. Det er på hull 5. Ja, vet du det, men herlig fred. Herlig fred. Ja da! Jubler så for da. Det er det mest fortjent jeg har sett. Da ble det par. Vi går til den next one. Thank you, bro. Jeg håper du får mange av de. Men herlig fred. Oi, du gikk faktisk foran. Skipper han. Ja. Nei, men da må jeg jo. Du må jo det. Ja, jeg må ikke det. Pass på deg døde og glatt. Ja, da. Inn der. Takk. Oi, oi, oi. Jeg var ok. Moving on to the next shot. Det var litt bra. Skyt meg.
Family friendly, Jostal. Family ja, friendly. Det glemmer jeg faktisk. Og alt du sier biper vi. Hvert hull. Oi, er det sånn firepick av Jostal? Firepick. Hold den linja. Hold. Selvfølgelig. Ja, det var nesten. Det er jo birdie, liksom. Ja, det bør være birdie. Ja, det burde jo det. Den er bra, vet du. Kommer den, Edvard? Å, nei. Du er med meg. Ja, lenger enn det. Oi, det var litt lengre enn jeg trodde. Ja vel, skritt. Vi jo får akkurat den der spinnen som du har. Oh, du da? Hæ? Takk. Eller, det er lenge siden du gitt meg kompliment, Gustav. Jeg gir jo alltid kompliment. Ja. Du vet Kjølberg da. Ja, ja, men han er helt sinnssyk. Han er jo så gal. Nei, det er gal. Det er gal. Problemet på disse kurvene her, så er ikke de der tepids. De fanger jo bare på venstre siden hos deg. De er gode på venstre. Nei, de er gode på høyre, er det ikke det? Ja, tydeligvis venstre for deg. Hvorfor skal jeg til deg månen? Da er det jo nesten lang nok også, vet du. Jeg er livet for å gi meg ned det treet. Nei, jeg kommer til å treffe det treet, men... Fy... Den er jo egentlig bra, da. Er ikke den kort, da? Jeg er rett ved siden av din, tror jeg. Ja, er det... Da har vi putt-off. 10. Ja, i hvert fall. Ja. Herlig! Hvem er det som har montert disse korvene? Midt i mavebeltet. I mavebeltet, ja. Nei. De kurvene her, altså. Ja, det går ikke an. Hæ? Vi må jo klare å sette en putt i video, da. Ja, men vi går til neste one. Hvis det er par fire, så var det burde, da. Er det par fire? Hæ? Men så har du følt opp som det. Ja, da. Deilig burde, da. Begge to hadde igelykk. Ja, sa det. Ja. Det er jo drøyt, da. Nei, nei, bakken! Ja, da! Ja, men jeg traff mandor, da. Prøv du. Du kom ikke fram til mandor. Jo, men jeg kan jo ikke kaste 360. Nei, ikke heller. Jo, det er akkurat det du kan. Jeg kan jo ikke det. Se nå. Nei, jeg får ikke flippe driten! Det må være noe av det mest flippe i verden hvis den skulle bli på over. Var det mamma? Og i vann! Å, det er dårlig, det. Ah, ok, det var ikke... Her er det fare for liv og helse! Nei, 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 uti! Er det casual? Hæ? Casual? Nei. Hva er det? Skal du ha deg inn på trynet? Helsike! Cash. Er det par fem? Par 8, tror jeg. Ja. Ja, det er min og min skjønne. Herlig. Nei, jeg gir ikke. Kom an!
Hva er stillingen? Stillingen? Jeg tror det er med én bare. Ja, det er med én. Det er Ove Bygg her, Gustav. Svein, du har ikke bygg, tror jeg. Bygg, nei. Det er Ove Bygg her, faktisk. Ja, ja, det skjønner jeg, men... Det er med en potetsekk. Det er så kjedelig. Ja. Herlig fred. Nei, det er bare en sånn dårlig unnskyldning. Du kunne jo spilt sånn du også. Hæ? Oi, oi, oi! Var ikke det fotfeil? Nei. Skal vi begynne å ta meg på det også nå? Vi skal ha var på det der. Ok. Hvis ikke dette her er far for liv og helse, så skjønner jeg ingenting. Jeg skulle likt å sette Edvard opp her. Du måtte jo heise deg opp med kran. Alle! Det er jo helt kran. Det var den vesten. Går ikke an. Er det kødd, eller? Den er innenfor sirkel. Serr! Så casual. Han gjør det daglig, vet du. Jeg gidder ikke å ta han ut. Nei, går bra. Helsike! Hva han? Jeg er jo fornøyd på dine putter. Ja, men du slipper jo krige. Et kast som skiller. Altså, nettopp så har jeg stått i Otra. Og så har jeg jo vært inn i Arnors dypeste skog. Nisse. Hva er det der nå, Jostal? Jeg skulle spørre hvilken som var beste tiburen til Jostal, sånn i tilfelle jeg vant. Det er så uaktuelt som du får det. Altså, det er han som ikke ville frede noen heller. Det er det verste. Ja, men jeg tar det. Ja, du tar nei, den. Nei, nå kommer jeg... Helsikke. Hva? Nå kommer jeg dårlig ut av det igjen. Det er meg, er det ikke det? Mest sannsynlig. Åh. Kodse, da. Skal du legge det opp igjen? Skal du gå for det, liksom? Ja. Ja, men det er jo video, da. Ja, det er jo det. Så derfor må du gå over. Er det kød, eller? Hva er det spillemodellet på Macbeth, eller? Oh, det var litt nice. Ja, det var det. Det var litt nice. En gris. BOOM! Var det mamban? Er det putt, eller? Du er kort for svingen, ja. Er det? Jeg tror det. Å, herlig fred. At du går fritt. Ja, bra. Han ruller vel? Ja, den er teppen, ja. Nå er jeg spent på å se hva din teppen, hva det betyr. Det er det. Den er jo teppen. Ja, ok, gitt da. Jeg trodde jeg rullet til skokanten. Nisse. Hvis det er da teppen. Nesten jeg ikke tør å putte med driver, vet du. Nei, vet du. Går rett gjennom. Å, saba! Skal du ha oppløp? Ja, må det. Du er en av de, ja. 69 meter, ja, selvfølgelig. Four! Kom her, motherfucker. Det er dritlang. Er den? Men lead gir jo ingen feedback. Hæ? Man må jo skjønne sporten for å kunne gi feedback. Ja, herlig fred. Den der wedgen du kaster, jo. Jeg vet ikke jobben.
Er det kødd, eller? Hvem har montert de kurvene her? Det går ikke an! Den her er faktisk ganske vanskelig. Litt som gir meg kryss på at jeg er OB. Nisse. Takk. Takk, Helle. Å, fy feite. Det er det verste jeg har sett. Bra. Jeg tror aldri jeg har sett mer vinterskjøen i hele mitt liv. Å, jeg må feide den. Du har så flaks at det er helt vilt. Det er litt lenger ned enn jeg tror, faktisk. Å, fyr støgg det. Får! Den går jo den. Nei. Helsikken. Ekla nisse. Er det mulig? Kastet du driver? Jeg skal drukne deg i elva. Det går ikke an å ta en kast på deg. Snart, vet du, så skjenker jeg tre. Hvor mange birdies har du på rad nå? 7? Det er sant, der har jeg fått noen birdies på rad. Gå rundt den. Og så går du utenfor der, ja. Ja, det er jo et alternativ. Det er noe, er det ikke det? Jo, du har pitt. Det er kort den. Gjennom, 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 gjennom. Se på det der. Nei, jeg traff noe. Hva da du traff noe? Den traff jo noe på slutten. Det er det jeg sier. Du er den jeg kjenner med mest flaks. Ja. Det lirer jeg. Hva er det der, liksom? Det er ikke litt langt, da. Hæ? Det er ikke litt langt. Jeg håper du bommer. Klart gjør du det. Å, det blir fort mørkt, da. Sava. Vet du, la det faktisk rett. Hva gjorde du? Hæ? Nei, nå må du spille opp de råtte. Ja, det er så deilig å se på! Et kast, Jostan! Making strokes! Et kast! Og så får du bogey på dette! Jeg orker ikke! Det er faktisk der du skal ligge, Jostan. Jeg køder ikke. Er det det? Ja. Sa. Hva? Åh, det er TikTok. Åh, det er TikTok. Der er drop just down. For et elendig hull! Nå kaster det! Åh, det hadde vært sykt faktisk. Var det nesten? Ja. Sa hva? Uff, det er spittatt. Hvor lander du den? Jeg er litt forbi, spittatt lengde. Kødd, eller? Jeg tror ikke det var klart. Justal, Justal. Selvfølgelig hadde det vært det. Du hadde gått dønn gjennom alt. Ja, men det var folk der. Var det det? Ja, han sa, vent litt! Det er så deilig, det! Ja, men kastet var bra, så jeg bryr meg ikke. Ikke gjennom alt. Men det er fortsatt det sykeste, ass. Tror du det var med William Tuta? Jeg vet ikke, nei. Jo, jeg tror det var... Jeg tror det var Astrup. Lid, nå kommer han mot deg! Ja, han får tåle det.
Pikk. Nå tatt det. Nei, vi har to eagle-muligheter igjen. Det er jo sant. Fjor gikk jeg dobbelt-dobbel, og da tappte jeg faktisk. Da hadde vi veddemål da, faktisk. Og da vant Jostein til slutt. Så prøver vi ikke å gjøre det enda. Nå går vi til den neste one. Oh, her er bilen. Hull 17. Der er jeg på R4 nå, da. Gå gjennom gjerdet. Den ligger til birdie. Ja, men herregud. Den er i målet, da. Er det min som vi gjør? Ja, du kastet jo bra. Å, nei. Og jeg er en kokke. Ja, det er du. Ja, men den er ikke tepp i den, ass. Kunne ikke den spytta? Eagle? Ja, du er syk. Nå håper jeg den kura her spytter. Ja, det er så deilig! Ja! Så stygg. Helt sjukt. Et kast for siste. Et kast. Jeg håper du får mange av de. Dette er den eneste fine dagen vi får her, da. Ja, det. Det er jo det. Til sånn østlandsvær. Ja, jækla Østland. Nei, men penispumpe. Det er jo safe, er det ikke det? Nei, det tror jeg faktisk ikke. Det tror faktisk ikke jeg heller. Det er obetydelig. Hæ? Det er obetydelig. I så fall. Du er jo obet der. I så fall. Mølgen. Den er ikke safe den her, vet du. Nå må jeg høre noe. Er begge gode? Edvard er god. Jostal var mest sannsynlig aldri god. Satan, jeg hater livet mitt. Du kaster derfra, du, Jostal. Ta en, gi meg en kål. Hæ? Gi ja, meg... der. Der? Ja, der, Jostal. Ikke prøv å snike til deg noen meter, da. Nei, men herregud. Er den short, eller? Jeg tror den er good. Er den OB? Den er parked! Selvfølgelig er den det. Helsike så taper jeg mot den rotta der. At min er safe er sykt. Sava! Han har så flaks, så det er helt vilt. Er det du som ligger der? Skal ikke si en dritt. Hvor ligger jeg hen? Du er bak meg her. Godt, OB. For ei! Jeg hater det. Jeg håper det går boost til det, ass. Takk for battle. Hæ? Nå skal det signeres disk. Hvor er det vi skal spise, Jostal, når vi skal reise? Michelin. Du skulle være kvelt. Nå skulle du være grei. Fy. Vil du ha dato også? Nei, hold kjeft.
fin den. Går du vekk? Nei. Sa jeg hat. Jeg skal aldri snakke til deg igjen. Åh, endelig. Det er verst jeg har sett. Ja, se på den her da. Ja, men det var under. Hvem som vant? Jeg slo han endelig. Jækla just da. Ja, det var du som var så sikker på at du skulle slå meg, at du ikke skulle frede noen gang. Jeg foreslo da. Ja, vi skulle ha freda. Ja, vi skulle ha freda, ja. Nisse.